etter sånn 06.55. Bussen min går 07.02. Og så går toget mitt 07.28. Så det her rekker jeg akkurat hvis jeg kjapper meg rett. Det var ikke så krise å stå på egentlig. Veldig rart, jeg måtte la meg sånn 2. Og jeg skulle opp sånn 9:30. Så jeg så jo bare sånn 4,5 timer eller noe. Men det gikk jo greit da. Ja. Jeg tror vi snakkes med... Jeg vet ikke akkurat nå. Ha det. Nå var det et ting jeg skulle si, men så husker jeg ikke hva det er. That's annoying. I hvert fall så er det iskaldt, så jeg venter inne i gangen ved busstoppet mitt. Til sånn 220 bussen går. Fordi nå har jeg skikkelig god tid, og liker det samtidig som at det er sånn... Annoying. Det er jo iskaldt, vet du. I hvert fall nå skal jeg til Oslo. Begynner på skolen klokka 9. Jeg er ferdig sånn klokka 11, så det er sånn 2 timer skole, og så... Vinterferie. Nei. Juleferie. Herregud, så ekstremt deilig. Jeg gleder meg så sinnssykt til juleferie. Skal på hytta i kveld, liksom. Skal være der i sånn 2 uker nå. Nei, det blir jo ikke det, vet du. Er det ikke sånn 20 dager? Ja, da skal jeg være der sånn 10 dager, da. Fra i dag, ja. Helt nydelig. Så ekstremt for deg, men nå så er jeg redd til å komme inn den døra der. Eller nå. Så er det sånn, hei, jeg blogger. Men ja, nei, vi snakkes egentlig på vei til Aslaug. Nå er jeg sikkert ikke i fokus, men heldigvis var toget forsinket. Helt nydelig. Bussen stoppet på utsiden av det som selve bussterminalen, eller VKT da. Det var veldig deilig. Gud av meg, holdt jeg på fallet. Det var veldig, veldig deilig, fordi nå har jeg kjent det. Orker jeg ikke å møte så mange folk. Høres jo kjempe, men jeg bare orker ikke. Det er bare så tidlig og sånn, så jeg bare blir helt sånn, åh. Så var det deilig at jeg slapp å gå gjennom den der VKT også, og da var det sikkert kommet for sent til å gå. Og herregud, Gud av meg. Stella. Hvor er det fokusere da? Er det take noe å vise deg? Ja, der ja! Den eneste pakken jeg skal åpne i dag er den her fra Stella alene. Det får vi se bare det. Jakob, det er så irriterende. Jeg har noen fokusere. Det er så akkurat enkelt å få fel i. Jeg klarer ikke å hende de julegaver, for jeg er gaven. Nice! Oh my god, queen, herregud. Thank you. Og jeg endte deksel også, herregud. Jeg har vært snill med alle, jeg vet ikke. Oh my god. Filma.
Det var sånn... Nei... Ja, det søte dere er. Dere er så søte. Har du hørt sånn så mange? Hva har du kjøpt på teknikkmagasinet, Jakob? Jeg har faktisk ikke noe bra teknikkmagasinet. Er det gaver? Det er gaver. Oi. Så nå har jeg da kommet hjem, og jeg tenker om en gang bare redigere gårdagens vlogg og bare bli ferdig med det. Fordi nå vil jeg på en måte ha en sånn juleferiestemning, egentlig. Nå skal jeg redigere den. Klokka er sånn 11:30, så ja. Nå er klokka 2. Altså, jeg skjønner ikke hvordan jeg har brukt så lang tid på å redigere den. Jeg har brukt sånn 2 timer på å redigere den. Har jeg ikke det? Sånn rundt deg? Herregud. Sikkert mer også, vet du. I hvert fall er jeg dritfornøyd med den. Det ble dritgøy på slutten. Den ble ikke gøy, den ble dritskummel, fordi det var jo da jeg og Andrea trodde vi skulle bli kidnappet, rett og slett. Not clickbait. Faktisk. Nå er klokka 2, så jeg tenkte nå å laste den på YouTube og gjøre den klar til etterpå. Vi skal nok dra om sånn 2,5 timer eller noe fra Oslo til hytta. Så før det må jeg kjøpe gave til mamma og pappa. Så det. Jeg tror jeg bare går litt ut og ser hva jeg finner, jeg. Jeg har lyst til å kjøpe noen klær til dem. Jeg håper ikke de ser på YouTube-kanalen min, men altså, jeg har lyst til å kjøpe noen klær til dem. Jeg bare vet ikke helt hva. Helt ennå. Jeg tror jeg bare går bort og ser litt, ja. Fordi det er veldig greit å kanskje gjøre det nå. Fordi på hytta er det ikke sånn super mye muligheter for å kjøpe julegaver. Da var det et par timer senere, kanskje sånn en halvannen time eller noe. Og jeg har vært og kjøpt julegaver til både mamma og pappa. Jeg fikk kjøpt noe jeg ble fornøyd med, men altså, gud, det tok lang tid før jeg ble faktisk fornøyd, altså. Mamma sin gave er allerede... Å, herregud, hvorfor ble den sånn? Mamma sin pakke er allerede ferdig pakket inn, holdt jeg på siden. Så den pakket inn der, men pappa sin... Er ikke det som jeg pakker inn selv. Så det er jo bare å sette seg ned og gjøre det, for det kommer til å ta dritt lang tid. Neida. Mamma er på vei hjem fra jobben, og når hun kommer hjem, så skal vi vel egentlig dra til hytta så fort som mulig. Jeg er vel hjemme om kanskje sånn 15-20 minutter. Men jeg fikk ikke åpnet på skolen i dag. Det rakk jeg ikke. Deilig. Men jeg har ikke sånn der navnelapp, jeg har ikke flere igjen, så det. Det er jo helt nydelig, oppe i hele den som ligger i julegaver, og oppe i hele den haven der nede også. Så ja, spennende. Men nå skal jeg spise ferdig lunsjkaka mi, laste opp video på YouTube, og dra på hytta. Jeg tror vi snakkes i bilen, ja. Sånn, da gasser vi nedover. Ja. Skal jeg gå ut og sjekke? Nå er det veldig skjevt, men det får vel egentlig bare... Nei, det får jo ikke bare være her. Jeg skal ordne dette. Nå så er vi på Bohus. Mamma skulle inn her og kjøpe noen gardiner før vi reiser på hytta. For vi skulle ha med opp på hytta og ha noen nye gardiner. Rett og slett. Men nå har vi kommet oss ut av leiligheten, da, ut av Oslo. Eller vi har jo ikke det. Vi er på Skøyen, så vi er jo ikke helt ut av Oslo. Men... vi er på vei til hytta, og der skal vi nå være i 10 dager eller noe. Ja, 10 dager. Og så hjem til Tønsberg bare for nyttårsaften. Jeg skjønner ikke at det er forbanna julaften om Quatro Dagos, 4 dager. For dere som ikke hadde spansk. Oi, skal vi se. Jeg har med meg julebrusen min. Her er den. Nå er jeg i julestemning, nå skal jeg på hytta bare sånn, yes, queen, ja. Og nå legger jeg ut video om 10 minutter, eller premieren er liksom ute, men videoen starter om 10 minutter. Så da må jeg bare legge ut det. Det er det vi gjør nå. Ja. Jeg tør egentlig ikke å vlogge så mye her nå, faktisk.
Herregud. Det kommer til å gå til helvete, vet du. Jeg putter opp i vann. Gud, er det mulig? Jeg skal ha litt isbiter. Herregud, nå renner jo, vet du. Hva sa jeg? Det gikk noe til det. Fikk litt isbiter da. Da må man tørke opp, da. Forbannet irriterende å stå og tørke opp. Det var en Client Tinder-match-lyd der, ja. Men altså, jeg har to ankommet hit, og liksom mamma er ute og måker. Ja, og så kommer måkedamaen, og sånn at hun skulle bare måke sånn at hun fikk satt bilen på plass. Og så kommer de som skal måke, liksom, hele stedet, liksom. Så da blir det deilig, for nå gikk vi liksom i 2 meter snø. No joke. Nå har jeg fått meg litt grann P-Max, satt inn pizzaen i ovnen. Hallo, sweet toys, ja. My god, I feel so fresh. Lukter ikke spesielt godt det nå. Det jeg pleier å gjøre, er sånn etter tips av Silna Karine. Ikke bare masserer rolig inn det som er igjen. Føler jeg er veldig lurt, ja. Masserer det rolig inn i huden. Nå er klokka sånn over 12. Og jeg har gjort noe dritgøy nå. Men det kan jeg ikke fortelle dere, for det var en overraskelse av Pram og Bobba. Og hvis mine ser på det her nå. Queen. Vi kan ikke expose det, ja. Og det er gøy hvis det er en overraskelse for de også, altså det... Ja, nei, det var deilig. Men nå skal jeg vel egentlig legge meg snart. Jeg tror jeg bare kan snakkes litt senere, ja. Nå kom jeg på meg ned på badet, og tenkte å ta så... Pusset tenner. Hvis noen lurer på hvor den her er fra, så vet jeg ikke. Det er bare... Det er digg på hytta. Det er sånn large, extra large, eller noe. Fordi særlig som det er sånn... Det er dritig å bare ha sånn... Ikke magisk, nå ser jeg jo pregnant ut da, men lol. Men det er bare digg å ha sånn her. We do love push on the cabin. Nå skal jeg pusse tenner timelapse. Dang! Herregud, det ser jævlig sketchy ut da. Nå så har jeg tenkt å legge meg, fordi nå er klokka 1. Og jeg sto jo opp sånn... For sikkert sånn 20 timer siden. Jeg sto jo opp sånn 6:30. Ja, ok, det er ikke så gærent da, egentlig. Men i hvert fall så har jeg vært våken drit lenge. Så, nå skal jeg legge meg. Snakkes i morgen, eller strengt da, til senere i dag, fordi klokken er over 12. Men i hvert fall takk for at dere fulgte med i dag. Vet ikke om denne dagen her egentlig ble så veldig spennende, men... I did my best, ja. Sykt digg med juleferie, altså, det er ubeskrivelig deilig. Nå skal jeg høre på en podcast. Abonner på kanalen min hvis du har lyst til å få med deg de siste vlogmusene. Nå er det bare, det her er vel, det er vel bare, som blir det her da. 4 stykker igjen, eller noe sånt da. Jeg har vlogget hver dag og lastet opp hver forbanna dag i hele desember. Jeg er litt stolt av meg selv faktisk, er det lov å si. Men i hvert fall snakkes i morgendagens vlog. Bye. Føler meg helt jævlig.